Takk, president. Jeg tror jeg snakker på vegne av et samlet storting når jeg uttrykker hvor viktig nordisk fellesskap er for vårt land. Norden utgjør vår viktigste geografiske, historiske, språklige, kulturelle og verdimessige nærområde. President, selv ikke den pågående koronapandemien, som i perioder har ført til stengte grenser, evner også tvil om hvor nært forbundet våre nordiske land er. Når 70 år med institusjonalisert samarbeid, så har også det på det politiske området bygget en nærhet og tillit mellom landene, våre land, og dette har vært viktig. For våre land har også noen forskjeller. Enkelte er med i NATO, andre ikke. Norge står, sammen med Island, utenfor EU. Og president, vi har til behandling to faste saker som angår forholdet mellom de nordiske landene. Og det er den årlige meldingen om nordisk samarbeid og rapport fra Stortingets delegasjon til Nordisk råd om virksomheten i det året som vi har bak oss. President, for å ta meldingen om nordisk samarbeid først, så er det positivt at den nok en gang slår fast en ambisjon om å utvikle og forsterke samarbeidet mellom landene våre. Og i en tid da verden rundt oss blir mer usikker, er vi nødt til å vise vår faste forankring i nettopp Norden og synliggjøre dette samarbeidet ytterligere. Og for å sette det på spissen, president, så er vi hver for oss land med noen få millioner mennesker. Norden samlet er på nesten 30 millioner mennesker, og som en samlet blokk vil vi i mange sammenhenger bli respektert, men også lagt merke til. President, et utviklingstrekk vi ser med særskilt bekymring på er den sikkerhetspolitiske situasjonen i Europa etter Russlands annektering av Krim, og et generelt mer selvhevdende Russland i utenrikspolitikken. Dette er et forhold som direkte berører Norden. Det er også grunn til å bekymre seg for utviklingen innen rettsstat, demokrati og ytringsfrihet og internasjonal rettsorden i enkelte europeiske land. Norden må stå sammen mot denne utviklingen, og meldingen gjør godt rede for det nordiske synet i disse spørsmålene. President, meldingen omtaler også de tre strategiske prioriteringene for de neste fire årene. Disse oppsummeres, og jeg skal gjøre det. For det første, et grønt Norden sier at vi skal fremme grønn omstilling av samfunnene og bidra til karbonnøytralitet og bærekraftig sirkulær og biobasert økonomi. Og det andre, et konkurransedyktig Norden, sier at vi sammen skal fremme grønn vekst basert på kunnskap, innovasjon, mobilitet og digital integrering. Og til slutt, president, et sosialt bærekraftig Norden viser til at vi sammen skal fremme en inkluderende, likestilt og sammenhengende region, fundert på felles verdier og styrket kulturutveksling og velferd. President, disse ambisjonene er gode. De gir uttrykk for et verdi- og tankesett som alle nordiske land kan enes om, og hvor vi har særskilte fortrinn. En samlet komité anså disse strategiske prioriteringene som gode veivisere for et fordypet nordisk samarbeid innad og inspirasjon til land utenfor Norden. Og det ble samtidig trukket frem at vi trenger nær kontakt og samarbeid om virkemidler, praktisk gjennomføring og nært samarbeid mellom de nasjonale parlamenter og regjeringer dersom vi skal lykkes i å fremme disse visjonene. Et særskilt område komiteen trakk frem var behovet for forsterket transportsamarbeid for å sikre klima og nøytralitet. Dette gjelder både for tiltak innen skipsfart, luftfart, vei- og togtransport. Og det er i denne anledning verdt å nevne at et enstemmig nordisk råd har vedtatt å oppfordre Nordisk ministerråd til å gjenopprette et eget ministerråd for transport. Og Stortinget imøteser regjeringens innsats for å følge opp vedtaket. President, rapporten fra Stortingets delegasjon til Nordisk råd om virksomheten i 2019 beskriver omfattende virksomhet på en rekke områder av stor betydning for Nordens innbyggere. En samlet komité uttrykker en stor støtte til Nordisk råd som et viktig samarbeidsorgan mellom de nordiske land for å løse praktiske problemer for innbyggerne og føre til samarbeid over landegrensene. Og rapporten redegjør godt også for prosessen frem mot nedfellelsen av visjonen og de nye strategiske prioriteringene jeg gjennomgikk i omtalen av meldingen om nordisk samarbeid.
Stortingets delegasjon til Nordisk råd ble orientert om arbeidet med denne i løpet av våren allerede i 2019. Et forhold det er verdt å nevne fra rapporten er at Stortinget hadde formannskapet, det parlamentariske Østersjøsamarbeidet i 2019, og vertskap for den 28BSPC-sesjonen i august 2019. Jeg kommer tilbake ytterligere, president. Takk.